Hallo folkens, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag skal jeg ut på en hytte i Kjellå, og jeg skal gjøre litt forskjellig. Jeg skal hjelpe til å lage en video for de to, med Ståle, Erling og Daniel. Jeg ser på Pornstars. Jeg driver egentlig bare venter, klokka er 4:07. Jeg bare venter på at jeg skal bli hentet. Fordi lettskolen min er ødelagt, så jeg kan ikke kjøre selv, ellers hadde jeg sikkert gjort det. Det er det første gang jeg egentlig går rundt i huset mitt og snakker. Jeg er hos faren min, så det er litt annerledes. Her er rommet mitt. Her er en TV der. Litt rot, seng. Her har jeg ikke PC eller noen ting. Så, oi, jeg har spist pizza. Så, det var litt drapping der. Skal vi se. Så ja, jeg tenkte jeg skulle ta med dere og gjøre det. Det er knallvær. Se på det vær. Der borte jeg greier jo ikke videre noen skole. Men ellers så... Så driver jeg bare og venter på at de skal komme. Over jeg. Ok, ja. Greit. Men yes, da snakkes vi ut på hytta, tror jeg. Så, ha da. Ah, det er den jeg fikk til. Du har tatt vare på den, du. Nei, du ikke! Ja, vi er nå på hytta. Jeg måtte filme på nytt, fordi jeg satt inn på feil innstilling på kamera. Ståle sitter der. Erling. Daniel. And the view though, the view is real. Nå skal du bruke det her før jeg tar den vekk, på ødeleggeren. For å bruke en knytt til Daniel. Hvis det går an å ta armen til Daniel sånn, altså. Og der, den knytta der, liksom. Henger til det der. Det her er skikkelig gammel, litt folkens. Det er, du ser nesten hele hytta her. Det er liksom, der, inn der, så er det en bittelitt kjøkken, og så går det rett rundt hjørnet der, så er det et soverom. Det kan vi sikkert få se senere. Mangler bare et bilde av kongen, så er det gammel nok. Og så er det... Nei, rip i kongen. Danske kongen. Og så har du strand og utsikt som fy, liksom. Og så er det der en løytnante bukta, jeg kan fortelle mer om. Jeg skal få green screen. Dere skal få se mer nede i stranden. Dere skal få se mer etterpå, jeg kan fortelle litt en historie etterpå. Vi har faktisk green screen. Så hold kjeft, da! Så snakkes vi sikkert ned på stranden! Og action. One huge step for... Nei, ikke sånn gikk vel da. Jeg må ta den ut, jeg. One small step for you. Nei, det var ikke sånn gikk. Waaah! Gå ta den. Hva skal jeg ta den? Vær klar. Det er sånn da. Greit. Så er det. Stå, samme posisjon. Det er foten min. Det er samme posisjon. Nå, du skal... Nei, ta kne opp, la oss kne til ballene, og da blir det. Hvordan mener du at han skal... Vent da. Nei, men det er meningen. Får jeg komme inn og start? Det er skrevet. Jeg så det! Jeg har skjent at dette... Nei, nå er det annen ikke. Ja da. Men jeg vet ikke, hvordan tenkte du at den smeller inn her? Ja, en. Sånn som kommer ned sånn her. Der, ja, der. Eller, jeg tenkte... Og så kommer det sånn... Ja, det kan du også gjøre. Ja, se her. Jeg bare, et glass. Se nå. Vi vil bare, jeg kommer til å langt stå her. Så bare at vi ser som dere slåss, og så hamner dere hit med Daniel først. Og du prøver å skane litt, og så prøver du... Og action! Rekord igjen da. Yes! Folkens, se det synet her da, folkens! Bare se det greiene her! Det er syke greier det! Det er syke greier det! Vi er ute og filmer, og det begynner å bli kvelden, klokka er vekk. Ja da! Så vi bare rusler her nedover.
Jeg kan gjøre sånn, så ser vi meg. Så vi rusler nedover. Vi skal nå ned på stranden. På døra oppe. Det er en død mus i hvert fall. Hvor er den ene da? Nei, der. Se, en eller annen har tråkket på den. Der er en død mus, folkens. Så vi rusler nedover på stranden. Koser oss. Jeg ser ingenting, for det lyser meg selv i trynet. Det var Stien. Så vi skal ned på stranden, skal jeg vise dere litt rønne derfra. Vamos a la playa. Nei, ikke syng. Jo, så vi driver med videoinnspilling til de to. De to, hehehe. Morsomt. Så vi rusler nedover. Abba! Det gikk bra. Halla. Der er Ståle. Yo, guys. Han er tydeligvis engelsk akkurat nå. I don't understand what you're saying. Jeg kødder den til en gang, jeg ser ingenting. Så vi rusler, vi rusler, vi rusler. Jeg begynner å få vondt i armene. Forresten, gutter, man ser det at du blåser i lyset. Erling driver og chiller en Max ned på stranden. Se der, se. Bare helt ærlig, folkens. Har båten vært her, eller kommer den? Den kommer denne veien. Det er borte, folkens. Det ene lyset der er en båt. Bare, folkens! Bare se på det greiene her. Bare se og nyt, folkens. Vi var der oppe, cirka. Oppe der. Ja, jeg skal bare få opp noe lys igjen. Sånn. Ja, skal jeg bare vise dere noe? Det er masse grill her. Vis dere. Sett. Kom hit og innspill! Vent litt da. Se, hvis dere bare setter på pause her, så kan dere lese den som står der. Det skal være flere, og så skal jeg vise dere en ting til. Fordi den bukta her, den kalles løytnantsbukta. De sier at en er begravd borte der. Se, og her er det om rassballen til kære futere. Den ser dere ikke, men den er også oppå. Oppå der borte. Men ja, vi snakkes når jeg kommer kanskje hjem igjen, eller etterpå, jeg vet ikke. Så ja, vi snakkes later. Hallo folkens, nå er vi i Frakstad. Det var sånn her plutselig vippe brua over. Vi skulle bare stoppe for å ta et bilde, så vi skal opp på brua her og ta bilde bortover kanalen i Frakstad. Sorry hvis det er noen fra Fredrikstad, men det er Frakstad. Nå kommer det bil. Kleint. Her er Bryggblad Klinikken, alla. Morgen, guys. Morgen! Nå løper jeg på vei. Ok, folkens. Når vi står på toppen av brua i Fredrikstad, så skal vi skrike en by. Serp. Takk for det. Her er patron, bitches. Nå er jeg sliten igjen, nå. Jeg har jo elendig kondis. Elendig kondis. Eller endelig kondis. Hei. Se. Se på det viewet her utover kanalen. Ok, jeg er tilbake om 10 sekunder. Jeg skal bare... Rope Sarpsborg. Skal vi rope Sarpsborg? Ja. Vent da. Da skriver vi den ørte, ikke? Hei, vi står sånn her da. Ja. Det lyser rødt. Vent da, vent da. De har kjørt den til dem. Lyser rødt? Nei, det er båtene. Det er båtene. Ok. Ja, men hold... Vent da. Se på det lyset. De hadde ikke heiset, sa det. Se på det lyset, folkens. Hallo! Se på det, det er Batman. Se på det lyset. Vent da, er det der nå? Nei, vent da. For, dæven, sjekk på høy. Ok, greit. Klar? Nei, vent da, det kom bil. Vent da. Nei, men kom igjen, vi må se. Jeg tenkte film. Ok, er du klare? Nei. Skrik hvorfor jeg ikke sagt det. Ok, klar. 1, 2, 3. Sarpsborg! Yeah, bitches! Sarpsborg! Nei, men vi snakkes hjemme! Yes, folkens, da er jeg hjemme. Klokka er litt over 9. Jeg skal bare få låst opp døra. Skal vi komme oss inn her? Skal vi se... Ja, to låser på døra, så... Det er litt ekstra til å komme seg inn. Skal vi låse begge to igjen, da? Skal vi se... Oi, ble det veldig mye. Er det lys her? Nå er det lys. Skal vi se...
spørsmålet mitt i dag nå. Hva i alle dager skal jeg finne på? Det var litt morsomt å si, for mor din, hun fikk deg til å dri. Neida. Jeg står her. Skal låse. Fordi innenfra så må du låse med nøkkel av, sånn. Sånn. På den ene. Så vi har nå filmet inn musikkvideo til Dito og en sketsj. Jeg må henge frem med jakka. Jeg var med begge to. Og så har jeg da laget en... Ja, hva skal vi si? En slags day in a life. Så... Skal vi se om vi får på noe lys her inne. Nå var det veldig mørkt her. Vi kan skru på den. Og vi kan skru på... den. Og så kan vi skru på TV-en. Og så skal jeg bare sitte og... chille litt med PC-en. Se på film. Ta med noe drekke. Skal jeg ta? Der er to briser. Nei, det var ikke min. To borgull, to rare øl, en sider. Kos, vet du. Det er kos. Jeg kan ta meg is. Det! Egna for det. Det er 80 grader ute. Nei. Jeg skal tømme oppvaskmaskinen. Pæn. Hva går på TV? Pusse nå. Men, jeg håper dere likte det vi har gjort i dag. Skry på den, er det den som bryter den der? Den nye lampen, dette. Så, håper dere likte det vi gjorde. Det var litt gøy å se. Neste gang jeg skal ut her, så skal dere få lov til, hvis jeg skal ut her, skal dere få lov til å se hva vi driver med da. Kanskje. Vi får se. Så, hvis dere likte denne videoen, så får dere huske å legge igjen en like. Kommentere om dere vil se flere vlogger. Det blir nok stort sett bare vlogger utover. Og så håper jeg dere rett og slett likte videoen. Hvis dere har en film å anbefale, så legg den i kommentarfeltet. Så skal jeg se på den filmen. Så ja, vi tales. Barfar out.